Og jeg har alltid så startet på... jeg regner med at dette er Battlefield. Jeg har, er ikke så kjent med Melee. Dette er Battlefield. Dette er Battlefield. Som bare det. Så helt ærlig så ligger bedre enn nye, men den ser ganske spennende den også. Så da er det Sindre som er Attack on Titan, Fox. Sjekk skinnet. Jeg kan ikke se riktig bevegelse, altså så fort. Så er det en Attack on Titan skin på Fox. Er det en grønne eller en gule? Gule. Du vet jo hvordan Attack on Titan uniformen ser ut. Den ja, den er, sånn, den er beige og grønne den. Ja vel da. Så kan jeg se. Det så jo forvirrende. Et player 3 som er den gule fargen er grønn. Og player 4 som er den grønne fargen er gul. Det er et ganske forvirrende system, altså. Vent. Player 3 er gul. Player 3-fargen pleier å være gul. Snyder er Mikasa. Ja. Nå forstår du. Philip er gul. Nei, Philip er grønn. Philip er grønn. Du vet ikke hvem av disse er Philip, hvem av disse er Snyder. Gin. Gin er Philip. Gin er Philip, og han er grønn Fox. Ok. Og... Så player 3, altså. Ja. Det er ganske forvirrende matchup der, mine damer her også. Så nå ser vi at Snyder tar andre stokket av Philip. Av Gin. Og så får vi se hva som skjer. Å, bra opp smash. Ta Tech Jason foran en kombo. Ja, Edgeguard. Der! Oi, oi, oi! Et rå opp smash. Zero to death! Zero to death. Zero to death på Philip. Rip. Philip prøver å finne ut av noe. Så det er Philip som har de røde skoene? Ja. Ok. Jeg er enig at jeg skal forvirre av dette. Se. Å, Edgeguard. Se. Det er så intenst jeg ikke helt vet hva jeg skal si engang. Å! Samme Edgeguard tilbake! Men det funker ikke like bra. Og that's game. Oi. Ok, første game går til Snyder. Sånn kan det gå. Det gikk gysla fort, altså. Det går gysla fort, for dette er Super Smash Bros. Melee for the Nintendo GameCube. Ja, drittspill. Nei, det er kjekt. Det går fort, sant? Og mye raskere enn League of Legends, og det driter litt. Ikke sant? Jeg spiller ikke League of Legends, jeg vet ikke. Gjør det vel. Ikke noen jeg har spilt da. Det er et drittspill det også. Som du ser så er jeg ganske negativ i dag. Ja, du er det. Ja. Jeg skal sende en melding til boys og... Det gikk voldsomt kjapt, men den første stokken er allerede gått. Hva? Og den gikk... Å, faen, da kan jeg ikke skrive. Den gikk til... Jeg har ikke tid til å kommentere, jeg må bare finne... Det er du som har kunnet dette. Ja, jeg skal bare sende en... Profesjonell Erik står og chatter med venner som ikke liker. Nei, jeg skal bare se at vi er live. Hei, Alexander er live. Hvis du hadde følt meg, så hadde du sett at jeg tror det er Philip. Det er absolutt knust i denne matchupen. Alexander, kommentere live. Så er det sant. Ok, jeg skal bare gjøre en liten shoutout. Se at vi er live. Men nå! Har de byttet farge? Snyder er rød, ennå. Det er ennå to foxer, så er det ganske forvirrende for meg uansett. Ja, og Snyder er rød. Ganske sikker. Tror jeg. Eller hva faen? Nei, Snyder er kvit. Nei, Snyder er kvit. Oh my god. Snyder er kvit. Unnskyld meg. Jeg tror jeg kommer til å uttale de som player 4 og player 3. For dette er ganske forvirrende for meg. Vi må se. Snyder er veldig patient med dash dancing. Mer Death Changing, neutral, finne en åpning. Få noe mer ut av det, ja. Få en neutral der, Edgeguard. Det får han, vet du. Veldig patient Death Changing fra Snyder. Veldig bra, der ser vi det igjen. Tror det er dette europeiske optimale Death Changingen fra Snyder som er nøkkelen her. Gene svarer tilbake med den back-airen. Se, oi! Nei! Nesten. Mer
Nei, men utfall. Finn en åpning. Bombe på grabben. Ai, ai, ai. Du sier så lite, Sander. Er du helt i sjokk på intensiteten? Eller går det for rest for deg? For jeg greier så vidt å fylle med, jeg også. Å. Nå er det... Snyder i en god ledelse, og det er game, og det er GG, og det er...